Etter 12 minutter kommer Melbourne 2 så enkelt gjennom i midten. Ballen ender hos innløperen, som enkelt kan sette på til 1-0 til Melbourne 2. I 22 minutter blir vi liggende igjen bak i undertall. Ballen ender hos bekken, som setter ballen litt veldig ned igjen. Og returen setter seg enkelt i nettet til 2-0. Lik pause har vi en stor sjanse i form av et straffespark. Men keeperen går rett vei, og dessverre blir det ingen høyre mål. Der får vi hull på bullen etter pause. I form av Viking setter ballen i nettet, men det hjelper så lite. Og Høyre må reise hjem uten penger i forhold.